3,4 poeng. 3,9 foran Jerome. Da er det dobbelt amerikansk I ledelsen, men det vil Sara Takanashi gjøre noe med. Dette kan bli veldig langt. Hadde 97,5 meter I prøveomgangen. Se hvor lavt hun ligger, Takanashi. Og så har hun dette kjempetrøkket ut fra hoppkanten. Og se på Sara Takanashi, som leverer varene igjen. Det ned mot 105 meter, det ikke det? Kjempehopp igjen av Sara Takanashi. Og se hvor rolig hun Men der turte hun ikke å sette noen nedslag. 105 meter, 3,5 meter lenger enn Hendriksen. Og der lov å lande jamsides. Ja, det litt som jeg sa I sted. Juren tar ikke så mye hensyn til Takanashi. De vil ha et renn som tett og hvor mange hopper langt. Og da blir det vanskelig for henne å sette nedslag. Men når hun da får såpass svake stilkarakterer som hun får, så blir det mye trekk til slutt. Og hun går inn på en andreplass, 0,6 poeng.